blir jeg faktisk litt redd der. Jeg faktisk, jeg blir litt stresset. Du så streng I blikket hele tiden? Nei. Jeg ble sånn, herregud, jeg ble litt svett jeg, så du kom imot meg. Hvordan har det gått? Hvordan synes du denne sesongen har blitt? Det har blitt veldig bra, og det gøye at alle som, altså alle de som har kommet inn nå, de vet jo litt hva det handler om, men allikevel så gir de alt og enda litt til. Men det som jeg synes så morsomt med deg, det at du kommer med veldig mange gode replikker, og samtidig klarer du å holde deg så seriøs, og jeg forstår ikke hvordan det mulig, for at jeg hadde jo ledd meg her. Det noen ganger du har holdt på å begynne å le litt grann? Nei. Ikke? Det var en gang så var det var litt anstrengende å holde maska, og det var når jeg fikk titlen Fernet. Jeg ble kalt Fernet. Da kjente jeg at hva I all verden det som skjer inne I hodet til Rød nå. Så da måtte jeg tenke meg litt om. Men stort sett så klarer jeg det veldig bra. Det blir nesten som litt sånn yrkesstolthet da. Jeg skal holde maska. Men hvordan var det for deg da, første gang du skulle møte Fenrik?